Hallo alle sammen, jeg tenkte så på info med dere at jeg tenkte jeg skulle kjøre et IRL-stream på min Twitch-kanal etterpå, fra klokka 8 og... Unnskyld, fra klokka 8 og utover. Grunnen til å gjøre på Twitch, det er litt mer, ja, men det er greit å ta IRL-stream der. Så link til min Twitch-kanal ligger i beskrivelsen. Så i dag, hvilken dato i dag, det er den 6. august. Så i dag skal jeg IRL-stream. Da skal jeg gå rundt Drammensfjorden, eller elva, Drammenselva, så jeg går litt rundt da, sånn, siden vi bor på et hotell i byen. Nå så går jeg rundt Drammenselva for å få litt trim, og da tar jeg på meg treningsøya mine, og så går jeg en tur rundt Drammenselva. Så kanskje jeg går opp mot Gullskogen i Drammen, og sånn på andre scenen, et eller annet sted. Så følg med meg på min Twitch-kanal, linken ligger i beskrivelsen, og så ses vi der. Jeg tror jeg rundt mellom 8 og 9, et sted mellom der, så streamer jeg. Kanskje før. Jeg sier mellom 7 og 9, ja. Mellom 7 og 9, så streamer jeg. Yes, men da ses vi etterpå på en stream. Hei da!